Hjertelig velkommen alle sammen. Thomas og jeg skal vandre litt gjennom utstillingen. Vi kommer ikke til å snakke om hvert enkelt bilde, men vi stopper ved noen som vi finner interessant, og som vi synes er utmerker seg eller har andre kvaliteter som vi gjerne vil snakke om. Vi har ikke bestemt det på forhånd, så dette kommer til å bli til mens vi går. Veien blir til mens man går, som Ferdinand Finne skrev. Og som dere ser så har vi mikrofon på, men det er ikke fordi noen går rundt med en høyttaler som assistent, men fordi det skal gjøres opptak. Så vi får prøve å holde et høyt nivå på stemmen, og så får vi se hvor lenge det varer. Men Thomas, vi valgte å begynne her inne fordi jeg sa ganske tidlig at det var noen verk som jeg synes utmerker seg, og her har vi jo et av dem som jeg synes er veldig spennende, og du kan jo begynne med å fortelle litt hva du vet og hva du synes. Og nå prøver jeg å bruke undervisningsstemmen min, så hvis dere ikke hører, så er det fordi dere er tett i hjørnet. Det bildet vi har her gjør seg veldig godt på den veggen, fordi det viser en slags avklarethet, og det viser en slags fortelling om noe som vi ikke vet hva er fortelling om. Men det er jo åpenbart mennesker som er redde, og som er i en spesiell situasjon. En av de tingene jeg fascinerte meg med det bildet, var den frekke bruken av den grønne fargen. Den er gjort på en måte som gjør at den får en slags sånn, eller i hvert fall jeg får en slags sånn ubehagelighet ved å se på det. Og jeg synes også at den situasjonen som er fanget her er veldig åpen, den er tvetydig, du greier ikke helt å gripe hva som skjer, men som Thomas sa, det er åpenbart folk som er redde, de er kanskje flyktninger, de er i en utsatt situasjon, og så skjer det ting i bildet som får meg til å stusse, og som ikke er sånn umiddelbart forklarlige. For eksempel hun som står her, som har valgt å gå ut i vannet, og står der med et barn på armen. Hvorfor gjør hun det? Han som står her oppe og hviler seg mot et tre. Ok, de har antagelig vært ute på en lang vandring. Han er sliten. Og han som går med barnet på skuldrene. Blikkene deres. De ser ikke på deg, de ser forbi deg. Og det er en tvetydighet, en spenning i dette bildet som jeg finner veldig interessant. Og som blir bygget opp både av fargebruken og komposisjonen, som er veldig bra gjort. Så det er sånn, dette er helt klart, hvis jeg skulle ha delt ut en pris på denne utstillingen, så hadde dette vært en av kandidatene. Det er veldig moro å se et så gjennomarbeidet og flott bilde som dette er, og som også teknisk er veldig bra gjennomført. Eneste sånn lille kritikken jeg kanskje ville hatt er at jeg stusser på dette feltet nederst i bildet som virker litt uavklart. Jeg greier ikke å finne begrunnelsen for det, men det er en liten detalj i en stor sammenheng hvor det er veldig spennende å gå inn i det bildet. Nå har jeg vært og sett på det 3-4 ganger, og dette her vet jeg at det er et bilde jeg kan komme tilbake til og se på mange, mange ganger. Jeg har et uttrykk jeg bruker, det er et bilde som tåler øyets slitasje. Med andre ord, at det er noe du kan leve med i lang, lang tid, og som stadig gir deg noe nytt. Og før vi forlater bildet, så er det en av de tingene som er veldig spennende med det bildet, er den bevisste bruken av den eksplosive biten. Det får det nesten til å virke som et skrik. Som kaster kraften fra den hvite solnedgangen, eller hva det nå er for noe, bak disse skogsområdene og bak disse menneskene. Og ikke minst den der lille detaljen med de hvite flekkene her nede, som tar opp refleksen av den lysvirkningen og skaper en spenning. Og det bildet er fullt av sånne detaljer, så det er hele tiden noe å komme tilbake til. Så vi har jo da valgt å stoppe ved
dette papir, doble papirarbeidet, som som en et type uttrykk som som vi ser en del i internasjonal samtidskunst, men samtidig så har det noen særegne kvaliteter som som gjør at at det står fram og snakker om noen viktige verdikonflikter i dagens samfunn. Fordi titlene er kosmologier, innskrevet jødedom, og kosmologier, innskrevet islam. Så dette dreier seg da om to av verdens store religioner, og det er lapper med tekstblokker som er revet ut av hellige skrifter, og de er bearbeidet og satt inn i en sammenheng som underbygger muligheten for konflikt, som underbygger kompleksiteten i et religiøst uttrykk, og som ikke minst peker på den konflikten som religionskrigene opp gjennom århundrene har utsatt menneskeheten for, gjennom den lille detaljen at papirene nederst er brent i kantene. Thomas? Ja. Dette er jo et forholdsvis moderne uttrykk, og det er et uttrykk hvor det er brukt virkemidler som er forholdsvis uvanlige, men som samtidig signaliserer det at det er på en måte ikke bare et visuelt motiv, men også et litterært motiv. Og det å kunne koble det visuelle og det litterære synes jeg er noe av det som gjør det svært spennende. Skal dere nå ta dere litt til siden der, så ser vi på det blå. Dette, dette bildet var en av flere fra samme kunstner, og kuratorene var veldig klare på at de ville ha med dette bildet. Hvorfor bildet? Dette bildet? Jo, fordi det har en fantastisk, dette er jo akvarell, det har en fantastisk virkning av å være virkelig koppestell, og plutselig, hvis dere ser etter, så begynner mønstret på koppestellet å skvette ut. Ser dere at den koboldblå fargen, som jo kjennetegner utallige tiår og hundre år av, av trykk og tegn på brent porselen. Den er da tatt med i, denne, i dette bildet, og på en måte gått et skritt videre. Det er i ferd med å gli av, det er i ferd med å forsvinne. Det er nesten som om den koboldblå kulturtradisjonen er i ferd med å komme ned på duken. Og når ting går i oppløsning, som det begynner å gjøre her, så kan man jobbe med det som kunstner ved å være veldig bevisst på teknikken. Og dette er sånn teknisk sett et utsøkt kunstverk. Det er så nydelig gjennomført. Samtidig som det har noen små detaljer som peker mot de tingene Thomas snakket om. Spesielt dette med mønstret, at det glir over kanten og lever sitt eget liv. Men også den lille stripen her med hvor blekket har fått lov til å renne. Og som først så irriterte det meg ganske kraftig. Men jo flere ganger jeg har sett på det, så ser jeg nødvendigheten av det. Fordi, nettopp fordi det snakker om at kunstverket lever sitt eget liv, og at det trosser kunstnerens vilje på en måte. Så jeg synes det blir mer interessant jo lenger jeg ser på det, og det er en god kvalitet. For de av dere som er så naive at dere tror at mote ikke finnes i kunst, så er dette et eksempel på mote. For øyeblikket er ganske mange norske visuelle kunstnere som jobber med motivet hus, eller arkitektoniske motiver. Og vi ser blant medlemmene våre at det er ikke noe annerledes der. Det er ganske mange som jobber med det. Det er ikke noe galt i å være i en motebølge. Man er da inne og til stede i tiden. Men dette er
form og en løsning som ikke er uvanlig å se, og som på mange måter har arkitektens elementer lagt inn på, på selve det todimensionale visuelle. Landskapet er tonet ned og nesten borte, og elementene er arkitektoniske elementer sammen med den stolpen som forblir nesten rituell der hvor den står. Sånn at for meg fungerer dette bildet veldig interessant, og det fungerer også fordi at fargeholdningen synes jeg er veldig nøktern og veldig skikkelig og veldig enhetlig i det bildet. Og den mest kjente kunstneren i norsk sammenheng som er opptatt av hus er jo Hanne Borchgrevink. Og hun har en arketypisk husform, en helt enkel husform som hun jobber med og gjentar, som hun har holdt på med nå i 40 år. Og det blir aldri kjedelig fordi hun hele tiden finner nye måter å løse det på, nye detaljer, nye måter å gå inn i bildene på. Og det som gjør dette bildet interessant for meg, det er nettopp, som Thomas snakket om, fargeholdningen, som jeg finner veldig spesiell. Den er, jeg har sett den fargene før, men jeg har aldri sett den satt sammen på denne måten før. Så her er det noe unikt i det, og samtidig så er det noen små elementer som forundrer meg. For eksempel skyggen, formen på skyggen av huset, som ikke stemmer med husets form. Denne veggen her som jeg ikke helt skjønner hvordan det er satt sammen, altså mine referanser i virkeligheten stemmer ikke med det jeg ser, og dermed så begynner jeg å tenke at dette er moro. Og ikke minst, og først og fremst fargene, altså det er en fargeskala i dette bildet som jeg synes er veldig tiltalende, og samtidig veldig spennende fordi det er så mange uventede kombinasjoner her. Jeg skal bare avslutte med å si at måten å håndtere den der telefonstolpen eller telegrafstolpen eller hva det er, gir en del refleksjoner av rent kunsthistorisk art. Her er det jo bruk av korset, og korset i ortodoks sammenheng. Og dette får meg til å reflektere over, har kunstneren hatt en mening med å skulle si noe religiøst også i dette bildet? Vi kan jo føye til en ting, altså på Nasjonalgalleriet nå så er det en stor utstilling med Harald Solberg. Vinternatt i Rondane kjenner dere alle sammen. Men han var jo også et barn av sin tid, altså rundt fra 1880-årene oppover til 1920 cirka, var han aktivt opp til 30-tallet. Og dette var jo en tid hvor de store tekniske omveltningene kom inn i verden, altså bilen ble funnet opp, telegrafen ble funnet opp, osv. Og i hans bilder så finnes det, i landskapene hans, så finnes det da enkelte elementer av den nye tid. For eksempel telegrafstolper som står innover langs en vei, for eksempel. Og den her minner jo også litt om det, men her er det da kommet til tre detaljer som krysser linjen, mens Harald Solberg, han fjernet linjene mellom telegrafstolpene og lot bare stolpene stå igjen. Det kan jo være at han var der på et tidspunkt hvor de ikke hadde rukket å strekke ledningen ennå, men all litteratur sier at han fjernet ledningene, så han ønsket bare den enkle markeringen av det moderne. Og det er nettopp det, et så ukunstlet, enkelt, lite objekt i det store maleriet. Plutselig så får det mening og utvider vår opplevelse og vår forståelse. Her ser dere et av de få bildene i denne utstillingen som har en klar symbolikk. Det er rett og slett et surrealistisk bilde. Og når vi ser på hva som kommer inn blant medlemmene, når de søker i utstillingssammenheng eller når de søker juryering, så er surrealistene og symbolske motiver veldig sjeldne. Derfor er det en glede at det her er da et surrealistisk symbolsk motiv. Vi blir jo stående da og lure på hva i all verden gjør den døde hesten, eller det er kanskje bare et esel, som ligger i det tomme svømmebassenget. Og så er det påført
noen elementer som er en slags forlengelse av stripen i bassenget, og som nesten fremstår som skrifttegn. Ikke skrifttegn i vår tradisjon, men i en østtradisjon. Det kunne vært skrifttegn fra et land i Østen. Men det er jo da også samtidig et veldig realistisk maleri, fordi det heter død hest. Det ligger en død hest i svømmebassenget. Det er en hekk av noen trær bak bassenget. Det er en skog bortenfor. Det er en himmel over. Så bortsett fra de elementene som Thomas snakket om, så er det et helt normalt realistisk maleri. Og det er når kunstneren tilfører disse elementene som at spenningen oppstår. Og det med surrealisme og ikke minst symbolisme er to kunstretninger som har veldig dårlig representasjon i norsk kunsthistorie. Nevnte Harald Solberg der over i stad, og han var innom symbolismen i starten av sin karriere, men han utviklet det aldri til en hovedtrend i sitt kunstnerskap. Men hvis vi reiser til Danmark og nedover til, og ikke minst til Tyskland og Frankrike og Spania og ut i Europa, så er symbolismen en veldig viktig kunstretning rundt forrige århundreskiftet. Fordi den gir muligheter til å si noe om mennesket og vår virkelighet ved å sette opp elementer og symboler fra vår forestillingsverden som gir nye dimensjoner og perspektiver på det livet vi lever. Og her er det da disse skriftelementene som vi ikke, jeg tviler på at det er noen i forsamlingen som kan si hvilket språk de tilhører, men jeg tenkte også samme tanken, at det er et østlig skriftspråk. Og kileskrift faller ned i hodet mitt. Men når det settes sammen med denne døde hesten, som jo har en tung symbolsk betydning i vår historie, så blir det plutselig en spenning som oppstår, og som gjør dette til et mye mer mangetydig og innholdsrikt kunstverk enn det i utgangspunktet ville vært. Da til en eventuell pris, og jeg synes dette er et usedvanlig vakkert bilde. Det er en som snakket om arkitekttonete tegnete hus, ja. Som mote i visuell kunst for øyeblikket. Men samtidig så er det gjort noen grep her i denne tegningen som gjør det veldig mye mer interessant enn bare en avbildning av et hus. For det første så er det jo et hus i forfall, som vi alle ser, men døren er intakt. Og det tok litt tid før jeg så at antagelig så er hele huset under forfall, fordi den døren, den er så tilstedeværende at den inviterer meg inn. Så jeg tenkte først at ja, der kunne jeg godt tenke meg å bo. Og så begynte jeg å se at nei, altså vinduene er også gått til stykker, og taket er i ferd med å falle sammen. Og så har du da denne veien inn i bildet med disse store blomsterbladene og stien fram til døren, som blir brutt av disse to horisontale linjene som er i opprør, som er et uttrykk for kaos. Så her er det elementer som både understøtter og bygger opp under det hoveduttrykket, samtidig som de også slåss mot hverandre. Og når du da i tillegg har et utsøkt, nydelig teknisk gjennomføring, så blir dette helt fantastisk. Jeg synes at det som er med å gjøre dette spennende utover det som nå er nevnt, det ene er selvfølgelig frekkheten med å rive opp motivet og de signalene som det gir. Og det andre er det at bare huset er kolorert, mens resten er bare i sort-hvitt. Og det gjør at du får en tyngde som går på at øyet ditt følger og inn og møter i det tunge delen av motivet, som er den farvete taket og den grønne døren. Her ser dere et klassisk motiv
är akkurat det väder som vi har upplevt de sista dagarna. Här är det skodde och vi har snackat med bildkonstnären och hon sa detta är allén upp till min gård. Och vi har alltid sedan när jag är alene hemma så är jag alltid spänd och lite rädd när jag ser billyset nederst och ser någon komma och jag vet inte vem det är. Men jag vet att vedkommende må upp genom alléen och upp föran huset. Och det är ju på en måte ett motiv som vi har sett många många gånger för. Men jag stoppat vid det flera gånger och det elementet som gör att du stoppar vid det är nettop det som Thomas snackade om, billysene och den antydningen av bilen som kommer upp på allén. Och det och göra ett bilde intressant. Det drejer sig ju om att finna lösningar som gör att ögat fäster sig, att du blir värne i bilden och att du börjar ögat börjar att vandra. Och här är det nettop det lilla elementet där det som skall till. Och i tillägg så är det då också med på att bygga upp och förstärka den goda kompositionen. Vi har placerat det billyset här nere och inte mitt inne i bilden där i mitten där. Så får du en dynamik i kompositionen som skapar en bevegelse och upprätthåller intressen. Så det har gjort något små, lite men väldigt viktig grepp med den placeringen av den bilden. Här har vi också ett tekniskt väldigt gott genomfört eller två tekniskt väldigt gott genomfört malerier som har ett uttryck som går rätt in i som kommunicerar med alla och envar. För vi ser med en gång vad det är, vi förstår vad det är och samtidigt så har det de där små elementen som bringer in en tvetydighet, som bringer in undring. Och det ligger i modellernas blick. De ser inte på oss, de ser alltid ut av bilden. Det är melankoli i dessa bilderna som är en skarp kontrast till den feststämningen som det visuella, alla de andra visuella elementen bringer med sig. Och ikke minst den manglende kommunikationen mellan de två jentene i det vänstra bildet. De sitter i samma soffa, men de är två olika steder. Och det att gå in i människets tvil och oro och sorg och glädje, det är en av de grundläggande tingene man gör som konstnär. Det är att se på livet, mänsklivet och finna alla de tingene som motstrider klischéerna vi lever med till daglig. Och så är det nog med dessa bilderna och som ni ser så är det ju en här som lever i den sköna världen. De är ju vackra dessa barnen, dessa jentene. De är vackra och se hur fint hon får klarnet att falla om kroppen. Det är inte enkelt att få klär till att falla så vackert som det gör faller här. Och klärna får också en slags stofflighet i måten det faller på. Det som också är typiskt här är ju att hon brukar kända blomster satt upp i sammanhang med dessa figurer. Och här har vi också en, så vitt jag kan se, en sisilong som är satt upp med en kraftig gul farve som spiller upp mot den rosa kjolen. Så utöver det så har ju också detta bild en slags dialog mellan dessa två fuglarna som är tillfällig och ögonstickare som har dukat upp i motivet. Som på en måte, vad gör de? Vad ska de egentligen fortälla oss? Det är en sån, för mig blir det en sån never ending story. Vad är det disse fuglarna försöker att fortälla och varför är disse fuglar i rummet? Här hänger en stor akvarell. En akvarell som är hvor det är brukt andra virkemedel än normalt benyttet i akvarellmaleri. Vedkommende har här malt akvareller, kuttet dem upp och satt dem samman på nytt igen. Det är alltså
Det er en slags installasjon av egne akvareller på tidligere. Og her får du også en slags dialog. Her er jo skriften, altså ordet, kommet inn. Og her er det ordløse. Så for meg blir det en slags dialog mellom en slags behov for å kommunisere med ord, og samtidig kommunisere med bildelementer som egentlig ikke er gjenkjennbare, men bare er en aning av noe. Og jeg synes også det er interessant å se på de ulike bruken av akvarellen som medium, fra det monokronome, som allikevel har sjatteringer og nydelige detaljer, til det kompliserte, sammensatte, avklarede og nok en gang komplisert sammensatt, og ender opp med en glidende monokrom flate nederst. Hvordan kunstneren veldig bevisst setter disse ulike elementene sammen, får det til å fungere, og har skapt en veldig vakker komposisjon ut av det hele. Fargene er også veldig tiltalende. Det er en fargebruk her som jeg finner veldig interessant. Det er nydelig med det lilla, fiolette og rød i skriften. Men også, ikke minst, fargene i dette feltet her, hvor det er en bruk av burgunder mot grønt og gult, som er veldig inntagende og vakkert. Så nydelig, nydelig arbeid. Her har kurator, i motsetning til ellers, som har, når hun har valgt opp bare ett og ett bilde, så har hun valgt ut fem bilder her. Seks bilder, fordi det på en måte er ett bilde sammen likevel. Fordi du blir jo sittende med spørsmålet, er det samme person, eller er det forskjellige personer? Er det samme person i forskjellige situasjoner, eller er det samme person, forskjellige personer som opptrer? De er veldig like, men samtidig er de ulike. Og det er det noe av det som selvfølgelig skaper spenningen for meg. Det andre som skaper spenningen er selvfølgelig det at det er brukt så vare og lette virkemidler. Det er så vidt vi ser hva vedkommende ønsker å vise. Noen ganger så viser det så vagt at farvene nesten glir i hverandre, og det er nesten som å se et dårlig speilbilde i vann. Og gir en slags undring over hva er det disse tenker, og hva er det disse står for. Samtidig så er det jo en utsøkt, nydelig bruk av akvarellen som medium. Og den følsomheten som Thomas snakket om, den kommer veldig godt til uttrykk her. Det er en serie portretter som etterlater disse jentene helt nakne. Du ser rett inn i sjelen deres, samtidig som de ikke ser på deg. Og for meg så er det ingen tvil om at, eller jeg skal vedde hatten min på, at hun har Marlene Dumas som et forbilde. Og hun er jo nå på Munch-museet i en dialogutstilling med Edvard Munch. Og hennes evne til å bruke akvarellen og maleriet til å gi veldig raske karakteristikker med ekstremt enkle virkemidler, er formidabelt bra. Og Inger Kristine Pettersen, som har laget disse bildene, hun har virkelig skjønt hva Marlene Dumas driver med. Og det er tydelig at hun har jobbet i en serie. Det kan godt være at det er enda flere enn der hvor det kommer fra. Men hun har jobbet med serien for å perfeksjonere et uttrykk, for å få fram den sårbarheten og den tvilen og den drømmen som disse jentene går og bærer på. Og jeg synes hun lykkes veldig bra. Så dette står godt ved siden av Marlene Dumas. Et siste ord om dette er at en av de tingene som fascinerer meg er at hva er det for noen... Her har vedkommende gitt fra seg, akkurat som Marlene gjør, gitt fra seg en hel del av de virkemidlene vi har for å karakterisere mennesker. Hele ansiktene er nesten helt flate, ser dere det? Det er bare øyne og munn og en antydning av nese. Og så er det en hodeform,
og så er det litt forskjellig måte å karakterisere det. Sånn at det er nesten ikke noe igjen av virkemidlet, og det gjør det så spennende, det at du klarer å gi en dialog, gi meg en dialog, når det nesten ikke er noe igjen å føre dialogen med. Vi har tre tekstilverk her som jeg også finner veldig interessante. Så vidt jeg forstår så er det ikke mange som jobber med tekstil blant medlemmene deres, 8-10 stykker. Men dette er jo da to forskjellige kunstnere og også to veldig ulike, eller tre veldig ulike verk. Det til venstre er en klassisk blomsteridyll, og men allikevel med noen elementer som bryter med tradisjonen, og det, da tenker jeg først og fremst på dette grønne tentaklene i dette feltet her. Og også en veldig fin bruk av tekstilets muligheter og virkemidler ved å bruke ulike typer kvaliteter. For eksempel se på kvaliteten i det grønne der mot det blå og de mer matte tingene her nede. Så har vi to mye mindre verk her som har en titel, Kvinnene på Tahrirplassen, altså opprøret i Egypt, i Kairo. Og med en gang så blir det et politisk innhold og en dimensjon som lader bildet, og som gjør at de, selv om de er små, får en veldig stor betydning. Et lite tips til den som har gjort det, når man skal plassere det på en treblokk, så sørg for at den har sammenfallende format med kunstverket, eller at det er større eller mindre, men her er det liksom, det mangler en halv centimeter der nede, det mangler en tre kvart centimeter der oppe, og det er sånn den lille detaljen som skaper en irritasjon og trekker oppmerksomheten bort fra kunstverket, fordi kunstverkene de holder i massevis for seg selv. Thomas? Ja, da har jeg lyst til å gå rett på den siden, fordi ja. For å følge din tankegang. Ja. Dette, begge to. Ja. For dette er industriell realisme. Akkurat som du snakker om realisme fra Egypt, så er det her industriell realisme fremstilt med to forskjellige teknikker. Dette er, det er klipperi. Ja. Det er rett og slett farvet papir som er klippet. Og hvor den visuelle løsningen er repetert med forskjellig type. Og den repetisjonen gjør det nettopp er det som gjør det spennende, fordi at den ene farvesettingen, den gir en helt annen tone, en helt annen følelse enn den andre farvesettingen. Så det er, selv om bildet i utgangspunktet er omtrent helt lik, så gir det likevel en forskjelligartet opplevelse. Og vi har denne som vi har ved siden av, er jo et tradisjonelt tresnitt, alldeles utmerket utført, men har altså da egentlig kledet hverandre veldig godt med de høye fabrikkbitene. Og det som er veldig spesielt med dette arbeidet er at kunstneren har greid å få fram en relieffekt. Og det burde egentlig være naturlig at man får det med tresnitt, fordi når man graver seg riller i treet, så blir det fordypninger som man legger fargen på overflaten. Men det er veldig sjelden å se at noen jobber med en så høyt trykk i pressen at papiret går ned i fordypningene som de har gjort her. Og det er en veldig flott kvalitet som gir dette bildet et ekstra liv. Men jeg vil arrestere deg litt, Thomas, for jeg er ikke sikker på at dette er et industrilandskap. Fordi det er lett å la seg lure og tro at dette er fabrikkpiper, men den går jo også ned her. Så jeg tror mer på Harald Solberg-varianten, at det er telegrafstolper. At de er på vei, de står faktisk på bakken, og så det er ikke noe fabrikklandskap. Men det er morsomt å tenke tanken. Og som du sa, at effekten av fargene blir jo så ulik i de to forskjellige bildene. Og det er veldig moro å se at kunstneren har lagt inn det lille ekstra grå feltet i dette bildet som vi mangler her oppe. Men der har du da en strek under
en refleks av himmelen i vannet i stedet. Så det er sånn små detaljer som gjør stor, gir en stor effekt. Så var det skulpturene, var det ikke det? Ja. Fordi hvis vi da, hvis dere går litt rundt her, så har vi en kunstner med ganske ulike uttrykk, og så har vi en Pushwagner-statue der borte, som det er vel de to som er skulptører i denne utstillingen, hvis jeg har forstått det riktig. Her er det to forskjellige. Hans berømte selvportrett med dette skremselsbylandskapet, hvor blokkene tårner seg opp, og du har alle de anonyme menneskene i hans skrekkfremtidsvisjon. Så dette er en kunstner som har både sett og skjønt hva hans kunstnerskap dreier seg om, og gir en veldig god fortolkning av det. Og ikke minst plasseringen av solbrillene som han alltid gikk med, den er også en veldig fin liten detalj. Og for meg også så får han i denne skulpturen får med sammenhengen med Aksel Jensens verk. Jeg opplever at Aksel Jensen og hans figurer er med og valgte inn her sammen med Kristoffers. Da avslutter vi ved disse to verkene, som i likhet med husmaleriet der inne er uttrykk for en mote i kunstverden. Og den kalles ruinporno. Det som er grunnen til å stoppe ved disse to bildene, og det henger to, jeg tror det er samme kunstner som også henger der inne, men grunnen til å stoppe ved dem er fordi de er veldig godt utført. Hun har, det var en hund, ja. Hun har sett noe annet enn veldig mange andre ser, og hun har tilført elementer som gjør bildene annerledes og får dem til å stå ut. Og da tenker jeg først og fremst på måten hun komponerer bildene på, spesielt dette til venstre, som jeg synes er kjempespennende komponert. Og ikke minst måten hun bruker farger på og legger på jobber, for det her er jo utgangspunktet fotografier, men hun jobber da med det i, jeg går ut fra i hvert fall, at hun har jobbet med det i datamaskin og tilført farger og stofflighet på en måte som gjør denne ruinpornografien til noe helt nytt, annerledes enn veldig mye jeg har sett før. Så keep up the good work. Det er jo også å si her at dette er eksempel på en ny generasjon med visuelle kunstnere, som vi også merker vår andel av. Folk som sitter med og jobber i Photoshop, og som jobber med visuelle løsninger i datamaskinen, for så å ta det ut i en ny sammenheng. Jeg har også lyst til å si at denne ruinpornoen, den kjenner dere igjen, for de av dere som for eksempel ser på amerikanske filmserier eller annet, så møter dere ting som skjer. De danser, de skyter på hverandre, de holder, de har slagsmål, de har store rave parties i disse ruinene. Og det vedkommende her har gjort, og det som jeg synes er veldig moro, det er at vedkommende har da tatt denne innmari triste ruinen, og så køla på med fine farger. Mm. Og virkelig sluppet kolonismen frem, og sluppet lys og kolør, og gjort dette til noe helt annet enn originalruinen antagelig var. Og jeg synes også det bevisste valget av lys og skygge, lys og mørke, gjør at disse bildene, de åpner seg som rom. Og det, hvis dette ikke hadde vært bevisst bearbeidet, så hadde vi fått et veldig flatt og arkitektonisk uttrykk. Mm. Så da er vi ferdige, men hvis det er noen som har noen spørsmål, så åpner vi for det helt til slutt. Her er det bare valgt ting, ikke bare fordi at vi synes ting var kunstnerisk spennende, men også fordi det belyste spesielle ting. Vi har prøvd å belyse litt hva som skjer i norsk kunst akkurat nå, og hvordan disse tingene som er her henger sammen med det. Altså dette er ikke noe sånn, denne foreningen representerer ikke noe ensomt liv som skiller, som er helt annerledes enn det som er ellers i kunstnerlivet. Jeg påstår at
det vi ser her, det vi går gjennom her, et slags snitt av uttrykk vi ser i norsk kunstscene akkurat for øyeblikket. Ja, godt sagt.